Hei alle sammen og velkommen til min kanal. I dag skal vi prate om bilsyke, eller bilsjuke som vi også kan si. Dette er et tema som var ganske sentralt i livet mitt, spesielt da jeg var mindre, da jeg var yngre. Så jeg skal nå fortelle deg om noen morsomme anekdoter fra mitt eget liv, om min bilsyke, og så skal vi snakke litt om hva bilsyke er, og hva det kommer av. Hva er grunnen til at vi blir bilsyke? Før jeg begynner vil jeg nevne at jeg har transkripsjonen til denne videoen under videoen her i beskrivelsen, og denne, eller i kommentarene finner du den kanskje, og denne kan du også studere på ikke språk, språkplattformen Link. Jeg bruker selv Link når jeg lærer nye språk, og det er genialt, for du kan på en måte importere alt mulig innhold fra internett, og lage en stor vokabularbank med alle ord og uttrykk som du kommer over, og du samler på en måte alt i et system. Så du kan bruke min referral-lenke til å registrere deg, og under den lenken så finner du også lenke til denne transkripsjonen, denne leksjonen. Ok? Så, jeg blir lett bilsyk, men dette var et mye større problem for meg da jeg var yngre. Jeg kommer fra et sted som heter Nesodden, som ligger rett utenfor Oslo, og for å komme til Oslo fra Nesodden, eller for å komme til andre steder, så må man kjøre på noen veldig bratte og svingete veier. En bratt vei, det er det motsatte av en flat vei, og en svingete vei, det er det motsatte av en rett vei. Ok? På norsk kan vi si at en vei har mange svinger, og hvis en vei har mange svinger, fra ordet en sving, så kan vi kalle det en svingete vei. Ok, da jeg var kanskje 6 år gammel, så begynte jeg å bli ganske kvalm hver gang jeg kjørte bil. Og et av de første minnene jeg har om min egen bilsyke, det var da min familie var på vei til begravelsen til min farmor. Begravelse, det er det som man har når en person dør, og man tar avskjed med den personen i en sånn seremoni. Begravelse. Jeg var 7 år, tror jeg, og jeg satt bakerst i vår bil, som var en Peugeot 505 1990-modell. En bil med 3 seterader. Og på veien til begravelsen så ble jeg kvalm, og jeg kastet opp over hele meg, og jeg tror også jeg kastet opp over dressen til broren min som satt ved siden av meg i bilen. Så det ble mye jobb for min mor med å vaske alt dette på nærmeste bensinstasjon, og for å ikke stinke av oppkast under begravelsen. Ikke så morsomt egentlig. Men ettersom årene gikk, så begynte jeg etter hvert å få så mye erfaring med å bli bilsyk, med å bli kvalm, at jeg visste veldig godt når jeg kom til å kaste opp. Når jeg kom til å spy. Det er et annet ord for det. Kaste opp eller spy. Du kan si jeg ble veldig rutinert. Jeg ble på en måte en ekspert på meg selv. Så jeg sluttet helt å kaste opp i bilen. Jeg kunne alltid fortelle til faren min, stopp, nå må jeg ut av bilen. Og veldig ofte gikk jeg da ut av bilen. Og etter 5 sekunder kastet jeg opp, jeg spydde, og jeg kom tilbake inn i bilen, og etter det var alt helt kurant. Kurant, det betyr veldig ok, veldig greit. Men det var ikke bare det å kjøre bil som gjorde meg kvalm. For da jeg var barn, så kunne jeg også bli bilsyk av å bare tenke på å kjøre bil. Dette hadde også en betydelig psykisk komponent for meg. For som sagt så bodde vi på Nesodden, men vi hadde også mye familie. Vi hadde mange slektninger i Oslo. Og ofte hadde vi jo familieselskaper, for eksempel på en lørdag hvis det var jul, eller hvis for eksempel en av mine besteforeldre hadde bursdag.
Og da kjørte vi hjemmefra midt på ettermiddagen, kanskje klokken 3 eller 4, for å tilbringe kvelden i selskap. Da tok vi som regel bilen, og vi måtte alltid passere denne delen av veien som var så ekstremt, husker du ordet, svingete, og jeg ble alltid, absolutt alltid, bilsyk. Og det var så konsekvent at jeg begynte å grue meg til å kjøre bil. Jeg følte en angst, ikke sant? Jeg gruet meg, og jeg begynte å føle meg bilsyk før bilturen. Og ved en anledning så skjedde det faktisk at jeg kastet opp før vi begynte å kjøre. Da hadde jeg følt meg uvel, ikke bra, jeg følte meg uvel, fordi jeg gruet meg til turen. Og i det jeg åpnet bildøra, og den billukta kom opp i nesa mi, slo meg i ansiktet, så var det på en måte dråpen som fikk begeret til å renne over, som vi sier på norsk. Og jeg måtte da løpe bort fra bilen for å kaste opp. Og ja, jeg kastet opp før bilturen hadde startet. Og jeg husker også at moren min brukte en spesiell parfyme før vi dro i disse selskapene, og bare lukten av den parfymen gjorde at jeg begynte å føle meg bilsyk lenge før vi skulle ut og kjøre. Og jeg kan si at fortsatt, når jeg kjenner den parfymelukta, så kan jeg til den dag i dag føle den assosiasjonen og få et type ubehag og et lite snev av bilsyke. Jeg har hørt at luktesansen vår, det er den sansen som er på en måte sterkest knyttet til hukommelsen vår, hvordan vi husker, ikke sant? Så kanskje det gir mening. Men hvorfor blir vi egentlig bilsyke? Første gang jeg virkelig forsto hva bilsyke egentlig kommer av, det var for ikke så veldig lenge siden. Det var kanskje for 5 år siden, eller noe sånt. Da jeg for første gang prøvde VR-briller. Da prøvde jeg et spill der man står på ski. Altså man står alpint, og man kjører nedover på ski, og man bruker da kroppen til å styre. Til å svinge, til å bremse, til å gi på, som betyr å akselerere og gi på. Og hvis du sitter i hockey, som vi sier, du sitter dypt nede, så får du jo bedre aerodynamikk. Da kjører du fort, ikke sant? Så du skal gjøre dette med kroppen. Jeg prøvde dette skispillet med VR-briller i kanskje 10 minutter, og på et tidspunkt så kjørte jeg utfor et stup. Altså jeg kom til et stup der man ikke skulle kjøre. Et stup, det betyr altså en sånn kant, og forbi den kanten så er det et dropp, ikke sant? Eller fritt fall i 10 meter, 50 meter, 100 meter. Et sted du ikke må, du dør hvis du kjører over et stup i virkeligheten. Så jeg kjørte utfor det stupet i den virtuelle virkeligheten, ikke sant? I spillet. Men i den faktiske virkeligheten sto jeg jo bare på et gulv med briller på. Men da jeg kjørte utfor dette stupet, så falt jeg fremover og ned på gulvet, altså i virkeligheten. Fordi det var sånn kroppen min faktisk reagerte på å tro at nå var jeg i fritt fall. Det var litt absurd. Men så falt jeg altså da på gulvet. Jeg falt på gulvet. Og da måtte jeg bare ta av meg disse VR-brillene, for jeg merket at nå begynte jeg å bli litt sånn sliten i hodet. Og det var rett og slett litt ubehagelig å falle på den måten. Så som sagt, jeg tok av meg brillene, men jeg følte meg ikke helt vanlig etterpå. Tvert imot så følte jeg meg faktisk litt dårlig. Og jeg hadde en følelse i kroppen og hodet som jeg kjente veldig godt igjen. Jeg har jo opplevd denne følelsen hundrevis av ganger i mitt liv,
Så da følte jeg meg rett og slett ganske bilsyk. Og denne følelsen gikk ikke bort. Faktisk så følte jeg meg ordentlig uvel, i hvert fall en time etter at jeg hadde hatt på meg disse VR-brillene. Og da skjønte jeg jo hva grunnen til denne kvalmen er, eller hva mekanismen er. Nemlig at når det vi ser, og det kroppen opplever, ikke samsvarer. Altså når det ikke er samsvar mellom det vi ser, synsinntrykkene, og G-kreftene som kroppen føler, så blir hjernen forvirret, og det er det som gjør at man føler seg kvalm. Når jeg sitter i en bil, og det er spesielt hvis jeg sitter i baksetet i en bil, så utgjør på en måte interiøret i bilen en veldig stor del av synsfeltet mitt. Veldig mye av det jeg ser er interiøret i bilen, ikke sant? Setene, taket, dashbordet på bilen, de beveger seg jo ikke. Det er jo helt statisk, ikke sant? Men bilen beveger seg jo. Og kroppen opplever da G-krefter når man akselererer, når man bremser, eller retarderer, som man også kan si, og når man svinger. Altså, det er ikke samsvar mellom det man ser og det man føler. Derfor hjelper det veldig for meg å se på veien. Jeg må se på veien når jeg kjører, for da er det ikke like mye mismatch mellom det jeg ser og det jeg føler. Og selvfølgelig, hvis jeg kjører bil selv, så blir jeg jo ikke bilsyk, naturligvis. For det er jo jeg selv som bestemmer hvordan bilen skal bevege seg. Og jeg blir jo da mer i ett. Jeg blir i ett med bilens bevegelser. Å være i ett betyr at man er i harmoni med, eller synkronisert med noe. Og da jeg kjørte på ski med VR-briller, så innså jeg etterpå at dette er jo akkurat det samme prinsippet. Bare omvendt. Her fikk hjernen signal fra synsfeltet om at kroppen min var i bevegelse nedover veldig bratt terreng, mens signalene fra kroppen bare var at alt var helt statisk. Altså det var totalt fravær av G-krefter. Og dette misforholdet gjorde at jeg ble kvalm. Jeg har både stått og gått ganske mye på ski i mitt liv, og er det én ting det ikke fører til, er det at man blir kvalm. Man blir ikke kvalm av å stå på ski. Så ja, jeg har absolutt aldri blitt kvalm av å ha ski på beina. Så dette var litt morsomt for meg å innse da, og forstå. Og jeg har også fått denne teorien bekreftet senere. Så hvorfor reagerer kroppen vår sånn på dette misforholdet? Grunnen ligger faktisk i hvordan hjernen og kroppen vår er designet for å holde oss trygge. Når vi beveger oss i en bil, så sender øynene våre signaler til hjernen om hva som skjer rundt oss, samtidig som det indre øret, som er en liten del inni øret vårt, registrerer balanse og bevegelse. Det indre øret merker G-kreftene, mens øynene ser noe helt annet. Det er mye mer statisk, ikke sant? Det øynene ser i baksetet av en bil. Hjernen skjønner da ikke hva som egentlig er sant. Og dette kan få dette kan få hjernen til å tro at noe er galt. Kanskje til og med at vi har spist noe farlig eller blitt forgiftet. Og da sender hjernen et signal om å bli kvalm, fordi oppkast kan være kroppens måte å kvitte seg med gift på. Det er en sikkerhetsmekanisme, rett og slett, å kaste opp. Så på en måte er bilsyke en slags overbeskyttelse fra kroppen vår. Noe annet som er interessant er at ikke alle blir bilsyke på samme måte. For noen som meg da jeg var yngre, så er det nesten umulig å unngå å bli kvalm i en bil, spesielt på sånne svingete veier, men andre kan sitte i baksetet og lese en bok uten å merke noe som helst. Dette har ofte litt med alder å gjøre. Barn blir ofte bilsyke lettere enn eldre, fordi hjernen deres fortsatt lærer å tolke alle signalene fra øynene og det indre øret. Og dette har også litt med vane å gjøre, ikke sant? Hvis du kjører bil ofte, kan hjernen din da venne seg til
det misforholdet og slutte å reagere så sterkt. Så du blir vant til det. Og så det noen som bare ekstra følsomme for bevegelser, uansett hvor gamle de Generelt kan vi også føle oss sjøsyke, ikke sant? Hvis vi på en stor båt hvor alt gynger, mens øynene dine bare kan se et stort rom, ikke sant? Inne på et skip, som om du inne i et hus. Det jo ganske logisk. Men hvis man sitter da i en liten motorbåt, for eksempel, hvor det høye bølger, ikke noe problem. Fordi det samsvar mellom hva bølgene som øynene ser, og hva kroppen opplever, ikke sant? Vi kan også oppleve reisesyke på fly eller på tog også, men ofte føler jeg at det hjelper da å kanskje lukke øynene. For da opplever man ikke lenger dette misforholdet. Og hvis jeg sitter i en bil, så egentlig min eneste remedie å følge med på veien. Så jeg foretrekker naturligvis å sitte fremme, sitte foran i forsetet i en bil, og ikke i baksetet. Ok, blir du bilsyk også? Skriv i kommentarfeltet hvis du har noen tanker eller historier som du vil dele. Og så takker jeg for at du har sett på denne videoen helt til slutten. Det ble en lang video. Selv om denne videoen handler om spy og oppkast og ikke verdens mest delikate ting. Uansett, abonner på kanalen og gi videoen en tommel opp og sjekk ut denne spillelisten her for flere videoer med lyttetrening på norsk. Vi ses i en annen video. Ha det bra.